expect me to talk? No, Mr. Bond. I expect you to die. It is I, Bond. Takk, Lars Bond. Hei, velkommen til Brettspillet med Takk, Lars. Deal with it. Hello. Hei. Gud, hva er det her? Dette er mitt område, ok? Min side heller. Dette er... Jeg jobber for de gode lagene, skjønner du. Jeg er nemlig Bond. Takas Bond. Og jeg skal inn og stoppe disse superkriminelle fra å ødelegge verden, sånn som vi kjenner den. Dette spillet her er Sabotage. Dramatisk. Dramatisk. I spillet Sabotage så skal du ta en rolle, enten som spion som skal inn i den onde basen, og stoppe eieren, eller eierne av den basen til å gjøre sitt forferdelige kupp mot verden, hva det enn det er. Men med tanke på at disse her heter dødsstråler, så tror jeg vi har god initiativ for å stoppe dette her. På den andre siden av bordet så sitter det to spillere til, eller en, som skal spille superskurken. Og superskurkens oppgave er å finne ut, ok, vi har noen spioner på ferde her, hvor er de? Hvor skal de, og hvordan kan vi stoppe de? Det er to veldig forskjellige mål med spillet, men det som er likt er at begge sidene har et brett, som ser sånn ut, helt identisk oppsett med disse dødsstrålene og generatorer, og to figurer som representerer seg selv. Men jeg kan ikke som spion se hvilke skurker som er i spill, eller hvor de er. Nei, det må jeg finne ut av gjennom spillets gang. Så, hvordan funker dette her? Vel, det funker på en veldig kul måte. Vi har terninger. Fire terninger. Terningene er på en måte en sånn eller handlingsenhet da, som du kan bruke på å gjøre forskjellige handlinger. For eksempel, jeg kan ta en move and scan, beveg meg. Det krever en terning som har verdi 1, 2, 3 eller 4. Terningene der. Det som gjør det veldig greit med det spillet her, det er at en spiller triller terningene. Opp. 2, 2, 2, 5. Det virker kanskje ikke så veldig bra, men siden det spillet er som det, så skal alle andre spillere ta sine terninger, sette 2, 2, 2, 5, og deler også de på andre siden av bordet. Så alle spillere har identiske terningssammensetning å jobbe med, og siden begge lag også har en sånn handout som viser hvilke handlinger motstanderen har tilgjengelig, så kan du begynne å dedusere litt. Og det her spillet glimrer med fire spillere, ikke så kult med to spillere, og kan funke med én spillere. Så, det var en liten teaser på hvordan spillet kommer til å bli på slutten, men vi skal gå litt mer i detalj på hvordan man spiller spillet. Så, heng med. Så, spillet har altså basen her fra det ene laget, og det andre laget har et helt identisk oppsett, sånn her, som ser at det er et spillbilde av det som er på andre siden der. Med unntak av disse kuberne her på disse maskinerne, som ikke er her, og de blå kuberne på disse maskinerne, som ikke er der. Dette må oppdages underveis av spilleren. Men, for enkelthets skyld, så roterer vi dette 180 grader. Tenker du, hæ, ja, da blir det jo vanskelig å koordinere. Neida, det er ikke vanskelig i det hele tatt, fordi man skal gjøre det enda kulere. Man bruker selve spilleska og setter her. Sånn. Nå kan du ikke se noen ting av det som foregår på andre siden. Alt som foregår nå, det er at du bruker koordinatene her. A, B, C, D, G, H, K, L, altså rød, grønn, oransje og blå. Det er det du kommuniserer til de andre spillere. Og de har da 180 grader, riktig nok, men du bryr deg ikke om det. Du bryr deg kun om bokstavene og fargene. Så, med dette i boks, så ser du at vi bruker faktisk spilleska som skille her. Og denne spilleska er fantastisk. Du ser her, det er jo... laser, haier og superskurker og masse paneler her med dødsknappen i midten og
Ja, fantastisk grafikk og fantastiske komponenter. Utrolig, utrolig overprodusert. Så når vi først snakker om overprodusering, la oss sjekke på innmaten. Hvert lag får en sånn plastikeske som dette her, med brettet på toppen. Det er for evig tosidig, sånn at du har uten grafikk her, men det spiller aldri med det. Hallo, hvor kult er det? Spill med den med grafikk på og navn på disse bokstavene. Her har vi esker med vanvittig god plass til alt sammen. Generatoren, dødsstrålene, fire skurker å velge mellom, to brett som hver spiller skal bruke, masse komponenter, masse terninger som ligger flott, og det som er veldig kult her, det er at når du legger den her på, så knepper du under her, sånn at det ikke faller ut og ligger løst i esker. Så det holder alt på plass. Riktig nok har jeg valgt å legge disse i en pose her, fordi de kommer til å gå litt rundt omkring, men det er så minimalt at det er ikke noe poeng i å nevne det egentlig. Men bare se, fantastisk eske. Og her har du da brikkene til den ene superskurken. Elegant. Hvis du ser nøye etter på toppen av esken her, så ser du noen kuber som ligger her. Dette er en sånn nedtellingsmekanisme som du bruker faktisk esker til det også. Det er fantastisk produksjon. Så hver gang skurkene tar og hacker, så gir de en sånn kube til superskurkene i tillegg til en annen kube. Og da får de mer egenskaper. Jo mer hacker de blir, jo sterkere blir de. Tilsvarende også, hvis superskurkene tar og treffer en agent, så får de et sett med en grønn og gul terning. Den gule terningen kan modifisere en terning, mens den grønne er et gratis flytt uten å si noe, hysj hysj. Og når det er tomt her og trenger en til, eller tilsvarende her, hvis det er tomt og trenger en til, da har det laget vunnet det som forårsaker det. Men for å forklare spillet, så kan vi egentlig bare ta vekk denne skjermen, og fokusere på den ene siden, og du ser jeg har allerede satt opp spionene her på den siden. Så vi kan fokusere på spionene, for det superskurkene har egentlig nesten nøyaktig samme regler å gå etter, med litt unntak selvfølgelig. Så, her er altså brettet. I begynnelsen så er ikke spionene på brettet engang. Vi er nødt til å bruke en sånn fallskjermhandling for å komme inn her. Den ser sånn ut. Den må du bruke, og da lander du et sted. Krasjer der. Når du lander, så kan du begynne å gjøre ting. Du kan bevege deg rundt, ta en sånn move and scan. Du kan gå dit, og gå dit, en gang. Hver gang du gjør en handling, så må du bruke en terning. Og i begynnelsen så kan alle personene kun bruke to terninger hver. Men det er mulig å få tak i flere på forskjellige måter. Men jeg kan gå gjennom et par av disse handlingene her. For det, nå lander jo han der. Vi kan godt snu brettet her sånn at du ser det, de kule bildene og kule navnene. Sånn. Han lander her i kjøkkenet. Og så tar han en sånn move and scan med en toer. Han går opp dit. Så du kan se, jeg må på forhånd definere hvor jeg legger terningen. Jeg kan snu en sånn riktig vei for det. Så på sin tur så går han da opp hit. Og da sier han det som står der. Scan står det. Så han scanner. Hvordan scanner du? Jo, du kan ta den kolonnen som han står på, eller lander på, eller raden han er på, altså E-raden, eller C-kolonnen, eller oransje flekk. Så nå kan jeg si, ja, jeg scanner oransje område. Og da må du, som sitter på den siden der, si at ja eller nei, du er ikke i det oransje området. Og det gjelder begge superskurkene. Hvis en eller to er der, så får vi belønning i sånn swag, disse kule kuberne her, som vi kan legge på brettene våre og låse opp enda flere terninger, eller noen vittig kule egenskaper som tilhører din helt spesifikt. For hver helt er unik, og hver superskurk er også unik, og hver superskurk kommer med en sånn handout som kan gis til motstanderlaget, så de også har en oversikt. Sånn her. I tillegg så har du de vanlige handlinger. Så det er fantastiske komponenter. Veldig lite spørsmål som trengs å gjøre i spillet. Målet ditt, det er å komme deg bort til disse dødsstålene og hacke de. Å hacke, den krever da, altså, å hacke der, den krever en femmer eller seksterning. Og det er ikke alltid du får det. Du har en femmerterning nå tilfeldigvis, men si at du ikke har en femmer eller seksterning. Du har en fireterning. Vel, da kan du bruke en veldig begrenset ressurs til å øke den terningen med en inntil videre. Men den er oppbrukt etterpå, og du har veldig få av de. Du kan få fire til, du begynner med to, så maks seks i hele spillet. Men nå kan du hacke. Og når du hacker, så kan du virkelig bli avslørt hvor du er. Det er målet med spillet. De skal hacke disse her, visst antall ganger, tror jeg det er 7 ganger. Når de er klart det, så vinner de. Superskurkene, de skal prøve å finne ut hvor du er hen, og skyte det, sånn at du blir besvimt, og da forsvinner du ut av brettet, og så må du ta fallskjermen ned på nytt igjen. Hvis det skjer 5 ganger, så har superskurkene vunnet.
Men så langt så hører det kanskje ikke veldig spennende ut. Det er litt gøy tema selvfølgelig, men det som gjør spillet så utrolig unikt, det er jo disse terningene her. Nå var ikke 2-2-2-5 i sted, og det er det vi jobber med. Så, alle spillerne samtidig, med skjermen imellom seg, den skal alltid stå der, den flyttes ikke før spillet er ferdig, og i oppsettet når vi setter byggekartet. Alle sammen skal samtidig velge opp til 4 handlinger, legge dem ned sånn, delegere en terning, ok, jeg går til høyre, jeg skal hacke, jeg skal gå til, oi, det var feil, så, og jeg skal gå opp igjen, sånn. Nå skal jeg bruke 1, 2, 3 terninger. Det har jeg ikke lov, fordi jeg har bare 2 terninger til å begynne med, så jeg må opptjene Swagger for å få flere terninger. Så akkurat nå, så har jeg bare 2 terninger til å gjøre, det beveger meg og hacker. Når jeg hacker, så er det veldig avslørende hvor jeg er, fordi jeg sier rett og slett hvor jeg hacker hen. Det finnes egenskaper her, kanskje med Juicer, som gjør at du kan hacke uten å avsløre hvilken ting du hacker. Men hvis du slutter der, hacker, så har superskurkene fordelen. For neste runde skal alltid superskurkene gå først, og du går sist. Det betyr at hackingen er det siste du gjør, og så skal superskurkene gjøre sitt, og de vet nøyaktig hvor du står. Det er ikke bra. Så, prøv å ikke hacke til slutt. Kanskje du må hacke sånn likevel. Men, det finnes jo en annen sak her da. Det er jo at du har en tilspiller ved siden av deg. Han hacker den her. Han har også 2 terninger å delegere i begynnelsen. Og en av dem heter da Airpiece, som er en ener. Når vi planlegger en Airpiece, så kan han bruke en enerterning, eller modifisere en 2-er til å bli en ener. Så kan han si at du går først, du beveger deg, hacker, nå vet superskurken nøyaktig hvor det er. Og så etterpå går han, og han sier da, Airpiece, du, ta og stikk til naboen eller noe. Og da kan hun her bevege seg et skritt uten å si hvor de går til. For hver gang du beveger deg i spillet som en spion, så må du skanne. Og da må du velge en rad, eller kolonne, eller sektor. Hvor du skanner, og det gir et lite tips til motstanderen på hvor du kan befinne deg, og hvilken retning du har gått. Du må skanne, du kan ikke gå uten å skanne. Det finnes selvfølgelig egenskaper til det også. Men, så er det et triks opp i hjermen igjen. Etter du har blitt funnet et par ganger, så får du sånne grønne kuber. Disse kan du bruke uten å si noe til motstanderlaget, og bare flytte figuren din. Men, da er den tapt for alltid. Det er sånn, denne her, det jeg snakker om nå, disse to spionene som skal samarbeide, dette er det som gjør spillet kjempegøy. Planleggingen og samarbeidet, visking og tisking, for du kan høre hva de andre sitter og snakker om der. De kan høre hva dere snakker om. Du planlegger og peker på brettet. Og, ja, hvis jeg går sånn, så kan du gå sånn, og så kan jeg gjøre sånn, og så kan vi ta, så kan jeg bruke den mens du bruker den, og så tisker og visker. Og så sitter du samtidig og hører på den der forferdelige ondningene på andre siden der, som har de forferdelige planene sine, og sitter der og klør seg i fingrene, og de koser seg godt, og samtidig som de vrir seg i hodet for disse forferdelige spionene. Hvor er de hen? Hvor er de hen? Vi må stoppe dem! Den dynamikken er helt utrolig i det spillet her, og jeg har enda ikke tatt et annet spill som klarer å gjenskape det på den måten. For dette er et lagspill, 2 mot 2. Du kan eventuelt spille 1 mot 1. Og på denne siden så sitter vi med 4 potensielle spioner som kan være her. Vi aner ikke hvem de har valgt før vi finner dere. Og selvfølgelig har spionene sine egne ting som ikke stemmer overens med det vi kan gjøre. Så valglagene er veldig asymmetriske. Så vi står jo her inne på brettet, og vi har en veldig kul egenskap. Vi kan bevege oss uten å si noen ting. Vi trenger ikke engang å si at de beveger oss, eller noen ting. Vi bare prøver ikke å lage lyd sånn at de hører det på andre siden. Men dette er en ting som vi planlegger også, så vi har maks 4 ting vi kan gjøre. Den bevegelsen er riktig gratis, trenger ikke å bruke terning på det, men du må ta en av de 4 plassene dine. Skurkene låser opp terningen på en annen måte igjen, og de kan også sabotere for spionene med å bruke lommelykt på dem. Hvis de lyser det, haha, jeg fant det, så mister de swaggeren sin, og dette var pinlig, og de mister liksom futten sin, og må redusere antall terninger til neste gang. Det er så mye små finesser som jeg ikke gidder å gå inn på nå i spillet her, for jeg prøver egentlig bare å fortelle deg at å spille det spillet her, 2 mot 2, det er en fantastisk gøy opplevelse. Og bare å sitte som spion, nei, som superskurk her, og planlegge og legge ut onde planer og finne ut, åh, ja, jeg tror spionen er der, og så skyter jeg, ok, vi teamer opp og går sånn, og så skyter vi her med pistolen vår, eller flammekaster, eller hva vi enn har. Og så, ok, vi angriper med stun gun i nursery. Ingen, du er der, du er nødt til å være, er du ikke, nei, ok, du, har du tenkt å skyte der, men du kan skyte i kjøkkenet. Ja, samme det, har du ikke nursery, skyte i kjøkkenet, du. Er du der? Hæ? Hvordan klarte du det? Det er jo, altså, det er så fantastisk gøy det spillet her.
Men å komme til det punktet her, det krever litt av dere som spillere. Fordi du har jo fire terninger som bestemmer på en måte hva du har tilgang til av handlinger. Men handlingene, de står jo her. Du kan bevege deg. Det koster en terning. Ja, det koster en terning faktisk. Ja. Du må bruke en motion detector, du kan bruke en stun gun, og du kan bruke en generatorhandling. Det er å da lade opp disse generatorene som gir da villains eller subskurkene flere terninger etter hvert til å bruke. Men du har også dine egne ting å ta hensyn til. Så det allerede nå så har du fire her og skal se. Fire handlinger her å forholde til som du kan bruke og modifisere for å justere til og sånt nå. Så det er åtte handlinger. Så snur vi på andre siden her, akrobaten. Han har også flere handlinger. Alle har termo til øverst, men så kan han kamuflere seg. Han kan kvele noen, han kan teleportere seg, han kan legge et virus. Og noen av disse her trenger ikke engang å si at han gjør. Og hackeren, han kan legge ut et hologram, han kan bruke en sånn til crybaby, han kan ta en trådløs hacking, og han kan ta en sånn flashbang-granat. Men dette er liksom to av heltene, eller spionene, og de har åtte handlinger utenom de basishandlingene. Og så har du åtte handlinger til, som de kan være også, for du vet ikke hvem du har møtt enda. Så her har vi 16 handlinger utenom de åtte vanlige. Og så har vi superskurkene, som også har åtte handlinger som er unike til de, i tillegg til den niende der. Så ja, faktisk har du 50-15, ja, du har mange, mange handlinger å sette deg inn i. Alle disse handlingene er mulig å gjøre, med avhengig av hvilke terninger du har tilgjengelig. Så, ha tunga veldig beint i munnen når du spiller det, fordi det er så mye som kan gå galt. Så de første gangene du spiller det, så sitter du der og leser reglene. Hvis du gjør som meg og leser disse, leser reglene, hopp. Så begynner du å spille, og så begynner du å gjøre ting feil. Fordi disse reglene som fulgte med i spillet når det ble lansert, er søppel. Altså, de funker jo, men det er så mye uspesifisert i reglene. Ting som du lurer på, eller egentlig ikke lurer på, fordi du tror de står forklaret i reglene. Men i mitt tilfelle så la jeg egentlig bare intuisjonen ta litt over, fordi reglene forklarte ikke i detalj hva ting gjorde. Så uten å vite det, så gjorde jeg antakelser, som gjorde at spillet ikke funket så bra som vi trodde. Så første gang jeg spilte det, så var det sånn, men dette gir jo ikke mening. Også sånn i verden skal vi kunne gjøre noe basert på dette her. Hvordan skal spionene ha sjans i det hele tatt? Hvordan skal villains i det hele tatt finne dere? Altså, det ga ikke mening. Det var helt umulig å dedusere noen ting. Og så begynte jeg å sjekke på geeken og fant masse folk med samme problemer som meg da. Og det viser at, oi, ja, men dette her snur spillet helt opp ned. Så Sabotage, han har lagt, Team Fowers og gjengen har lagt ut reglene på nett til de nye reglene, for de har fått masse tilbakemeldinger på mangelfulle ting. De nye reglene har jeg ikke lest, for jeg har klart å spille spillet ordentlig for lenge siden, før de kom ut. Men hvis du skal spille her, få de nye reglene med en gang, jeg er helt sikker på at de er fullført og mye bedre enn de som følger med i ESK. Når alle spillerne har kommet seg inn i spillet, forstår gangen i det, for gangen er ikke så veldig vanskelig, og begynner å se på disse rollene, og begynner å forstå sammenhengen på dem, da begynner spillet å glimre. Å, det er så gøy. Det er skikkelig, skikkelig gøy. Men hvorfor ikke med to spillere da? Vel, med to spillere så går du glipp av en veldig vesentlig ting i det spillet her. Den her planleggingen. Planleggingen er noe av det kjekkeste med det spillet her. Selve og utforhandlingen, det har en litt sånn tilfredsstillelse det også, men den går ganske fort, for alt er jo planlagt før, og du bare gjør det som står på brikkene. Det er veldig lite slingringsmonn når du først har lagt ned brikkene, og lagt ned hvilke terninger du skal bruke, og hvordan du skal bruke dem. Det er liksom planlagt. Av og til så kan du si at jeg går opp i stedet for ned når du skal skyte, for eksempel. Men det er veldig lite å gjøre etter alt alle er klare. Planlegginga, å sitte ned og snakke med din partner, og prøve å finne ut av den optimale måten på å identifisere hvor de er hen, de andre spillere, og ikke minst å skyte dem som en villain, den er så enormt viktig i det spillet her. Og det er den som er kjernen i hvorfor jeg liker det spillet her så utrolig godt. To spillere, da er det et ok, greit deduksjonsspill, men det er ikke det samme. Det er et annet spill, egentlig. For det, nå er ikke fokuset på den kommunikasjonen og planleggingen lenger. Altså, du må jo planlegge, men
det er ikke så moro lenger. Det er bare, nå planlegger du, og så ser dere hvordan det går sammen. Det er litt mer flatt. Så du kan spille det solo også, for det selskapet har kommet en app som gjør at du kan spille solo, som spioner, kun som spioner, og det funker. Det er akkurat sånn spillet som tomannsspill, egentlig. Fordi det er så lite kommunikasjon med det andre siden av bordet. Det eneste du sier med de andre, det er liksom om du treffer eller ikke, og du kan godte deg og peke og le og sånt, men kommunikasjon er med partneren din på siden, som skal hjelpe deg og stoppe de dystene på den andre siden av bordet. Og når det elementet er vekke, så er spillet ok, helt greit, men... Så for meg så er Sabotage et firemannsspill. Hvis jeg tar en move her sånn, til høyre, husk da må du først bruke den earpiece'en, så kan du flytte meg rot dit, ikke sant? Og så flytter jeg det til høyre, og så tar jeg en scan. Se her, bruker den. Da er jeg plutselig på andre siden av brettet, og bruker akkurat samme ordet for å scanne. Så jeg lurer de til å tro at jeg er der bort, men så er jeg egentlig på andre siden av brettet. Og så neste runde så hacker jeg begynnelsen. Ok, altså nå tar du en sånn earpiece. Nei, vi mangler en på tallen. Crap. Ok. Vi gjør en ny plan. Jeg gjør sånn, og så tar vi den zipline heller. Nede sånn. Ja, det funker. Så, det eska. Den er jo ganske stor, men sjekk nå. Den kan stå på høykant. Den kan ligge opp ned. Og se, lokket går ikke opp. Det er ikke fordi at jeg holder på siden, men fordi, se her. Det er sånne klemmer her som holder det oppe, og så er det et tillokk, sånn her. Det er jo helt utrolig. Og så setter du det opp sånn, til å skille mellom spillerne. Og du ser en kul grafikk på den siden. Her har du spionerne forresten. De har en annen grafikk, for de er jo spioner. De skal jo ikke sitte og se på dødsknappen. Neida, de har plantegningen over domenet her, og noen kule på siden her i tillegg. Ja, det er jo Eska, fronten Eska. Så produksjonen er helt sinnssyk i spillet her. Vanvittig over the top. Det er det du kaller for overprodusert, men vanvittig flott spill blir det uansett. Så prisen på det er jo litt høy. Men om du finner det dedikerte venner til å spille spillet her med, så er det verd investeringen. Det er forresten ikke malt, det her jeg har gjort i høy hast med sånn contrast paint. Så malingen får du ikke med, men ellers, alt du ser her, det er det som følger med i spillet. Inserts og tokens og disse kuberne og modellene og esker, det er helt topp. Så, for å rate spillet da, solo, ok, det funker. To spillere, akkurat samme sted som solo. Tre spillere, nei. Fire spillere, yes! Oh! Ja, jeg er klar. Jeg er så klar for å spille her. Og det spillet her egner seg veldig godt i sånn spillmesse sammenheng. For når du setter opp det brettet her, og du spiller med dine beste venner, eller de du elsker å spille med, og du har liksom dette på bordet, og det kommer folk å se på, det er lite som slår den følelsen der, at du bare koser deg og har det kjempeflott. Og temaet funker helt underverker på det spillet her. Det var en bra norsk setning for øvrig. Men ja, tema funker meget bra, og alt bare klikker. Så det er en del små detaljer som jeg nevnte, som du må komme deg inn i for å på en måte nyte spillet. Detaljer på hvor mange terninger du kan bruke, hvordan du kan bruke terningene. Og så er det usynlig viktig at motstanderlaget, hvis du forklarer det, har forstått reglene. For det er ingen måte du kan kontrollere at de gjør rett på. Med mindre de gjør noe som er helt ulovlig, men det å oppdage det, det er vanskelig. Det er vanskelig nok å dedusere hvor de skal være, og så kan de gjøre så mye annet også. Så det har stort potensial for å spilles feil. Derfor trever litt innkjøring, men når den innkjøringen er gått forbi, og du begynner å forstå disse her, som jeg har sagt tidligere, så er spillet en meget, meget sterk anbefaling. Uten det, så kan jeg ikke anbefale å spille, tror jeg, hvis ikke du er klar for å dedikere deg og bruke litt tid og spille et par ganger for å komme inn i det. Men det er verdt det. Det er så verdt det med fire spillere. Ok, nok snakk og skryt over alt det der og gjentakelse fra meg. Sabotage er spillet, Tim Farris Games. Ja.
De kan i hvert fall kjøpes fra Dreamfield Games, tror jeg. De har en avtale med Team Fowers, eller så får du sjekke rundt. Jeg tror ikke det er så lett å få tak i. Jeg fikk her selv i Essen i Tyskland i 20... Pidebue. Så, det er bra. Ok, tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden. Det er lenge siden jeg har kommet en ordentlig anmeldelse nå, så det føles litt godt, men det har hatt en sånn topp 10-liste nå, som jeg har fått mye tilbakemelding på, og det har motivert meg til å gjøre litt mer igjen. Så jeg håper virkelig du kommenterer videoen her også, og deler den, og trykker på liker, og abonnerer igjen også, for å få opp counten der. Det hjelper kanalen til å få mer eksponering, og få flere til å se på videoene mine. Forslag til andre spill, forslag til ting jeg kan gjøre, forslag til topplister, legg de i kommentarer under her, så skal jeg lese de og notere de, og ja, jo mer jeg hører, jo mer motivert blir jeg til å lage mer. Så, det var det. Liten pitch om meg selv og til meg selv, alt det der. Inntil videre. Snakkes. Ha det gøy. Spill. Det blir bra. Alt blir bra. Det står i barnehagen. Alt blir bra.